Hjertelig velkommen tilbake, kjære internett, til en ny episode av Carl spiller Pokémon Fire Red etter midnatt. I forrige episode så slåss vi mot vår rival, vanligvis kjent som Gary, eller Blue, eller Red, eller Green, eller whatever. Men nå, i vår serie, kjent som Balls. Nå fant vi en liten ratata, level 2, strengt tatt ikke verdt å fange. Så vi kan heller bare banke opp dette uskyldige dyret i stedet, så får vi litt experience, så vi kan vokse oss store og sterke. Oi! Mankey, faktisk. Det hadde jeg ikke trodd. Jeg trodde Mankey var litt mer sjeldent. Nei, men da må vi selvfølgelig fange, oi! Fange Mankey. Lair, ja. Ja, jeg skjelver i buksa. Skal vi se? Teachy TV. Det er en ganske svær TV skal gå og drasse på i sekken sin, liksom. Ja, Pokéball! Da får vi hoppe på det beste. Jeg tør ikke angripe så mye mer nå, i hvert fall ikke med Charmander, eller med Awkwardly, som han heter her. Oi, ja da! Nice! Mankey, ja. Kanskje vi skal bruke Mankey litt? Jeg har egentlig aldri brukt han så mye. Light and agile on its feet, and ferocious in temperament. When angered, it flies into an uncontrollable frenzy. Ja. Litt som min ekskjæreste. Neida. Jeg er ikke noen voldelige ekskjærester. Det er litt kult at du kan se fotsporet til dyret. Det er morsomt. Og så er det grisepokémon. Jeg synes det er rart at det ikke står ape på. Jeg føler at det er mer ape enn gris. Men den heter jo også Mankey, som i monkey. Men ok. Whatever you say, Pokémon. Hva skal vi kalle deg da? Skal vi ta... Jeg synes vi kjører... Barely, kjører vi. Barely used lair. Sånn. Det blir bra. Jeg skal finne på litt mer kreative navn senere, altså. Jeg lover. Men foreløpig så holder vi oss til disse her. Skal vi se da, om det er noe annet spennende her. Jeg hadde kanskje håpet at jeg skulle finne en Nidoran eller sånt. For jeg mente at i originalen så gikk det an å finne en Nidoran her. Men det er mulig jeg tar feil, altså. Jeg skal prøve en eller to kamper til, så går vi videre. Jeg lover. For det er jo kjedelig at... Det er kjedelig hvis hele episoden skal være meg som går ut i gresset, liksom. Det er jo... Det hadde blitt en lang Pokémon-serie, hvis jeg skulle fullført spillet. Nå er det ikke noe garanti at jeg skal fullføre spillet, heller. Det kommer helt an på dere. Hvor lenge dere har lyst til å se meg spille Pokémon. For det er jo så lenge jeg kommer til å spille Pokémon. For det er jo ikke noe... Det er jo ikke så gøy å lage en Let's Play hvis ikke man har noe som ser på. Så, ja. På den måten så har dere skummelt mye makt over hva jeg lager Let's Play av internett. Så det får dere ta til dere. Awkwardly gain 31 experience. Ja, dette er bra. Level 10! Charmander vokser fort, altså. Det skal han ha. Er det et kjennetegn med Charmander? Fordi Professor Oak sa jo det, at Charmander er lett å level opp, eller easy to raise, var vel egentlig det han sa. Så... Det kan jo være det, at han leveler opp fortere enn de to andre. Jeg vet ikke. Men det... De største Pokémon-ekspertene der ute vet sikkert det. De som har studert level-up-charts og sånne ting. Det er noe ganske hardcore Pokémon-spillere der ute, nemlig. Såpass har jeg fått med meg. Skal vi se da? Pokémon League! Ja, vi har kommet hit allerede. Neida, vi kan ikke utfordre Pokémon League-en helt ennå, liksom. Oi, er det politimann? Only truly skilled trainers are allowed through. You don't have the bold badge yet. Rules are rules, I can't let you pass. Åh, naja. Det var veldig sånn trippy musikk der i dag. Men ja. Whee! Ja, nei, men da får vi fortsette på reisen vår. Apropos det jeg sa om Professor Oak. En ting som jeg glemte å nevne i den første episoden, det er jo det at Professor Oak sier jo det at han var en Pokémon-trener. Veldig lenge. Men at han nå bare har de tre starter-pokémonene igjen. Og da lurer jeg veldig på, hva i all verden som skjedde med de andre. Jeg skal la dere tenke litt på den internett. Hva i all verden gjorde Professor Oak med de andre pokémonene? For hvis du bytter dem, så får du jo en tilbake. Så han kan ikke ha gjort det. Men ja, jeg skal la dere gruble litt på den. Det er jo nok en sånn mørk undertone i Pokémon-spill. Jeg tenkte også jeg skulle fortelle en liten spøkelseshistorie. Fra... Er det noe sånn creepypasta-greier, tror jeg?
Jeg hater jo skumle ting, som noen av dere vet fra før. Men akkurat den historien synes jeg var veldig bra. Men jeg skal ikke fortelle den helt ennå. Jeg venter til vi kommer til Lavender. Det er det den heter, ikke? Den der spøkelsesbyen i Pokémon? Ja, jeg tror det. Når vi kommer dit, så... Eller hvis vi kommer dit, hvis serien er så populær at vi kommer dit, så skal jeg fortelle en liten spøkelseshistorie. En liten myte fra Pokémon-universet. Som egentlig er ganske kul, ganske spennende. Men, nå skal jeg ikke snakke så mye om hva jeg skal fortelle dere senere, fordi det er ikke så morsomt. Jeg lurer på om vi kanskje... Ja, nå tror jeg faktisk... Nå surrer jeg mye her, men jeg tror vi skal ta en kjapp tur innom Pokémon-senteret før vi går opp til... Det er vel Viridian Forest, er det ikke det? Skogen der. Jeg husker så godt de stedene fra Pokémon-animeen. Fra tegneserien, som gikk da jeg var ung. Det var en av de få tingene jeg orket å stå på morgenen for å se på. Og jeg ble like lei meg hver gang jeg ikke klarte det. Men den serien var... Altså, da jeg var liten så var den veldig bra, altså. Jeg vet ikke hvor bra den er nå hvis jeg hadde sett den nå. Men det var underholdning, altså. Mamma og pappa skjønte ikke hva i all verden det var jeg så i Pokémon-serien. For de så jo bare sånne rare japanske tegneserieting med noen rare dyr og noen veldig dårlig norsk voice acting. Men, ja, det hadde sin charm, altså. Det synes jeg. Det er sånn klassisk barndomsminne, på veldig mange måter. Skal vi se, der har jeg vel egentlig vært allerede. Jeg tror ikke det er noen nye Pokémon der. Og hvis det er det, så får vi bare eventuelt skippe de litt. Hallo? Rattata may be small, but don't underestimate its wicked bite. Have you, yes, ja da. Jeg er ikke noob, but... Are you going to Viridian Forest? It's a natural maze in there. Be careful you don't get lost. Tusen takk. For å være et spill som egentlig er rettet mot barn, så er det veldig mye tekst i Pokémon. Jeg husker jo, jeg har sett... I came here with some friends to catch a bug Pokémon. They're all itching to get into some Pokémon battles. Ja. Jeg skulle til å si at jeg kjenner jo... Altså, mora og faren min kjenner jo mange folk som har veldig unge barn. Og de har fortalt det at barna deres... Dette her var da jeg var litt yngre, da. Men... Caterpie! Nice! Den skal jeg ha. Men barna deres, helt nede i femårsalderen, satt jo og spilte Pokémon på Gameboyene sine. Og jeg synes jo det er litt fascinerende, fordi når du er 5 år, så kan du jo ikke engelsk. Men likevel så klarte disse ungene her da, å runde Pokémon. Det er jo, altså, det er jo sikkert mulig å runde Pokémon uten tekst, eller altså uten å kunne lese. Men jeg synes fortsatt det er litt gøy da, med tanke på at det er liksom så mye tekst og så mye greier. Likevel så... Norsk ungdom blir ikke stoppet av et språk de ikke forstår. Så det er cred. Caterpie. Ja, vi får vel inn et navn vel. Skal det være da? Forbli... Whip. Nei. Der. Ok. Skal vi ta... Flur... Ups. Flur... T... I... Ly. Sånn. Det blir bra. Ok. Da har vi fanget vår første Pokémon her inne. Det er ikke dumt. Var det noe item her, eller surrer jeg nå? Nei, det var ikke det. Ok. Viridian Forest er jo litt sånn... litt sånn forvirrende, for det er så mye trær og så mye greier. Så, ja, se her, ja. Nå synes jeg vi er ganske heldige med kampene våre, altså. Det tar ofte lengre tid enn dette her å fange alle Pokémonene man møter på. Skal vi se. Ja, vi prøver nå. Pokéball 7. Ah, shit! Used Pokeball! Kom igjen nå! Don't fail me! Yes! Nice! Har vi et fullt lag nå, eller... Jeg tror vi har det, altså. Vi har 6 Pokémon. Nice! Type Pokémon hårete. Jaja, hairy Pokémon. Often found in forests and grasslands, it has sharp toxic barb of around 2 inches on top of its head. Sabrura. Vi får vel gi et navn til Weedle også, da. Ja. Hva kan vi gå for? Det er sikkert ikke nok bokstaver. Men jeg kommer antageligvis ikke til å bruke Weedle så mye heller, så...
Om navnet blir litt feil, så gjør ikke det noe. Nei, vi får spare litt på bokstavene. In a pro... Ja, det er ikke nok bokstavlig i det hele tatt. In a pro... Vent da. Jeg tror vi må gjøre sånn her, ja. In a pro... Ly. Ja, det skal egentlig stå inappropriately, men det funker ikke så bra. Wow. Jeg velger deg, inappropriately! Pokéball, takk skal du ha. Du kan altså fange, så vidt jeg husker, Pidgeotto her inne. Men nå har vi jo Pidgey allerede, så det er ikke sikkert det er nødvendig. Weedle! For banke opp Weedle. Stakkar. Har ikke gjort noe annet enn å kravle rundt. Men her kommer Charmander, så... This is my turf, liksom. Skal vi se da? Ja, nå kommer det veldig mye Weedle, synes jeg her. Det er ikke den mest spennende Pokémonen i det hele tatt. Når jeg spiller Pokémon, så pleier jeg å egentlig gjøre noe som ikke er så veldig... Kanskje ikke så spennende. Og det er det at jeg leveler opp bare noen få Pokémon om gangen. Jeg er ikke sånn som er opptatt av at hele laget mitt skal være veldig bra. Så lenge jeg har liksom 2-3 Pokémon som er bra, så er jeg fornøyd. Så... Jeg er litt usikker på hvilke Pokémon jeg skal fokusere på. Jeg skal i hvert fall fokusere på Charmander, for han blir jo Charizard, liksom. Fucking Dovahkiin, Dragonborn, Alduin... Shit, liksom. Så det må vi gjøre. Men kanskje jeg skal fokusere på... Hvordan er du evolver, eller utvikler, heter det vel på godt norsk. Mankey? Er det noe spesielt der? Bruker du stein på han, kanskje? Jeg husker ikke, altså. I was throwing pokeballs to catch Pokemon, and I ran out. That's why you can never have too many pokeballs. Bortsett fra hvis du har 99, for da kan du ikke ha flere. Skal vi se da? Åh, Kakuna! Ja, jeg kommer sikkert ikke til å gidde å levele opp Weedle, så vi kan jo fange Kakuna mens vi er i gang. Skal vi se... En ting som irriterte meg veldig da jeg var liten, det var det at... Kakuna, i den norske Pokemon-serien, i tegnefilmen, ble oversatt til Kokong. Og det var dårlig oversettelse, altså, for det er jo Kakuna. Det er jo ikke Kokong, altså Kokong er en ekte ting. Pokémon heter Kakuna, det irriterte meg veldig da jeg var ung, for jeg så den episoden med Kakuna ganske mange ganger. Nei! Dammit! Hard. Ja. Vi får bytte til... Se her da, fullt lag. Nice. Skal vi bytte til... Barely bytter vi til. Hvis noen av dere husker hvordan du evolver Mankey, så skriv en kommentar, for det er hyggelig å vite. Også en ting som jeg selvfølgelig burde spurt dere om for lenge siden. Skriv gjerne en kommentar på hvem som er din favoritt-Pokémon, for det er morsomt å høre. Hvis jeg skal si min favoritt-Pokémon, det er vanskelig. Men da jeg var ung, så var det Scyther og Jolteon. Altså den torden-evolusjonen til Eevee. Eevee er for så vidt noe av det søteste i verden, men Jolteon er litt tøff. Og Zapdos likte jeg også veldig godt. Jeg må tenke litt over hvem som egentlig er favoritt-Pokémonen min, altså. Så likte jeg Totodile fra Gold og Silver-generasjonen. Ja, der tok vi... Oi, jeg slo i headsetet mitt. Jeg håper ikke det ble ødelagt. Jeg ble veldig... Oi! This Pokémon is in a temporary stage while making its body. It's almost completely unable to move on its own. Ja. Jeg skal selvfølgelig gi inn et nickname. Og jeg vet at dette er forferdelig barnslig. Men den må jo nesten hete penis. Fordi, altså... Det sier seg selv når du har et angrep som heter Harden. Da må du hete penis. Så, penis used Harden. Det er like morsomt hver gang. Penis was transferred to someone's PC. Ja, det skjer ganske ofte. Når man åpner sånne mailer man ikke skal åpne og sånn, da hender det kommer litt penis. Men i hvert fall... Potion! Nå ringte klokka mi, så det betyr dessverre at vi er ferdige for i dag. Så dessverre for min del, for jeg synes det er veldig gøy å spille. Men kanskje ikke dessverre for deres del. Kanskje dere er litt lei nå at jeg driver og er barnslig og teit, mens jeg spiller et ganske kult spill for så vidt. Men ja, hvis dere har lyst til å se mer, så fortsett veldig gjerne å kommentere at du liker serien, at du har lyst til å følge med videre. Og ja, følg med videre, rett og slett. Så da sier jeg bare tusen takk for meg. Tusen takk for at du så på. Og ha det bra! Subscribe!